look too good for goodness sake. No applies, no need to think. Man, I do this every day. I'm a walking for a flip. They want to endorse this. 好吧，谁？嗨，我们过来。你怎么样？是平台的吧？还是平台的吧？麦？Hvor skal du? Jeg skal trene. Anna, du må jo ha noe mat. Nei, men du, Anna! Jeg dumpet Jørgen, jeg. Du dumpet Jørgen? Og pulte en annen jent på festen i går. Ikke at det er så jævlig stor overraskelse. Han har vært jævlig rar og sånn det siste. Du er ute og... lagt på telefonen og sånn når jeg har kommet inn. Men går det bra med deg? Ja, det går bra med meg. Jeg synes mye mer synd på hun. Jeg synes det er deilig å slippe å være bundet an, ja. Nå kan jeg fokusere 100% på balletten og ikke ha noen forstyrrelser. Så du er ikke lei deg i det hele tatt? Jeg mener, dere var sammen så lenge. Det er vanlig å gråte litt. Anna, jeg har grinet som faen, men jeg er ferdig med det nå. Hvis du tror jeg kommer til å ligge i krampestilling i dusjen og grine en uke til, så tar du jævlig feil. Det er ikke meg. Nei, sorry. Det er ikke din feil. Kommer du på trening, Amara? Ja. Ses vi da.